Right? Är det mycket med? Ja, jag tror det. Så. Då kan Johannes starta. Ja. Åge, först på konate med nok ett målpoäng idag. Vad syns du egentligen om det han har levererat för Rosenborg så långt i City här? Nej, det har varit bra det. Han gör en god jobb då. Så det var inte det. Dagens kamp var liksom inte helt representativ för honom heller då, men han är ju väldigt aktiv med Jan Roman, syns det. Första gången så spelade inte vi det hela tatt och ser väldigt sån, ja, uryddig ut. Men i andra så blev det betraktligt bättre och ska det egentligen avgöra kampen med en scoring till då. Han skårade sist assist idag och var också närmare scoring idag och då kontrakten går ut i december eller i januari då. Vill du att han ska få förlängt kontrakt i Rosenborg? Ja, det håller inte bara med att det är vill då. Det är ju, vi måste se på vad det vill kosta Rosenborg att ha Paco Nata. Vi vet att han vill vara där, så vi får se hur situationen blir framöver och vad vi blir eniga om. Men jag vill ju gärna att han ska vara där. Men gutten måste sälja oss och ta en vurdering på det. Är du imponerad över det han har gjort då på en måte? Var det mange som mente at han ikke var god nok når han kom hit, og så har han jo virkelig vist at han kan spille sin i et godt lag i Skandinavisk fotball igjen. Jeg hadde et par konater i Malmö i to år, i 2014 og 2015. Så jeg visste kapasiteten til par konater, og jeg trente han hver dag da i to år. Så da vet jeg sannsynligvis mer om par konater enn noen ekspert. Og det er det som forbauser meg, at det liksom, det blir slått opp overalt da, fordi at en eller annen sier at han ikke er dyktig nok til å spille på Rosenborg, men jeg visste hele tiden han har vært dyktig nok. Og de offensive kvalitetene han helt sånn åpenbart innehar, er det det som du måtte lete i en moderne venstreback i Rosenborg? Ja, så absolutt. Rosenborg har gjennom alle tider hatt gode backer, og også på venstre siden i forsvaret sitt, og det er viktig for oss å kunne ha det. Men så er det sånn at det, så lenge han er på lån, så er jo ingenting avgjort, og ting skal jo falle på plass, og det er ikke sikkert å gjøre det. Litt om kampen i dag da, dere vinner 1-0. Det er vel litt av følelsen av at dere beleiret start egentlig, helt til dere fikk det målet også. Spesielt i andre omgang, altså første omgang, så start forsvaret seg godt i arbeidet hardt, og var mye friskere enn oss i første omgang, synes jeg. Vi var uryddige, vi var liksom engstelige på ballen, og vi gjorde mange feil og fikk liksom ikke satt sammen noen angrep i det hele tatt. Men de andre så kom vi på ballen med en helt annen innstilling til det hele. Og da spiller vi godt i perioder. Først og alle tiden er veldig ok, men vi må være mer effektive foran mål. Takk, Ovi. Hallo. Hallo. Det er best for deg med i dag. Tre poeng. Hva er bra spillmessig, ja? Nei, André, startet jobbet godt og hardt i første, gjorde det vanskelig for oss, og var friske. I andre så kommer vi ut med en helt annen innstilling, og da tar vi tak i kampen på en annen måte, og får også produsert sjanser og mål, da. Så, men vi synes vi bør være effektive. Vi kunne ha mistet poenget på slutten på vår tid, og det er alltid farlig når du leder bare inn. Det er sikkert godt for denne bytten med kampen, så kommer vi inn og skoere seg som målet. Ja, det er veldig godt å ha en brei stall å ta fra, fordi både Karl og Arvis gjør han gode egenskaper, og det har jo Per Silja nå, så det var fint å ha dem i bakkanten. Hvorfor startet han begge på benken likevel? Nei, jeg valgte å gi tidlig til i dag som vant i Sarpsborg, og vil ikke forandre så veldig mye på det. Sånn at det var liksom ikke over tid å tenke på det, mer rett og slett never change of winning tid. Det var nok det, ja. Hvordan går det med Anders Konradsen? Det vet jeg ikke. Vi får nesten finne ut av det. Men han hadde spenning i muskulaturen og ga beskjed om det, og det er fint at han gjør det. For at det du kanskje vi hindrer at han får noe langvarig. Det er jo sånn viktig at dere liksom følte opp i serien sist da, med nye seier, og det er litt sånn
Ja, han ny seier og før landskampen kommer. Ja, det ikke noe annet å gjøre enn å, enn å vinne. Hvis vi skal henge med i rese om, om medaljen, så må vi det. Molde vant i dag på utebane mot Mjøndalen, som en vanskelig kamp. Og den vinner klart og i bra form. Og, og vi må ta vare på våre sjanser, våre kamper. Flere? Ja. Håge, Pål har to startene, de to førstene under din ledelse. Hva kan du si om de prestasjonene du har sett fra Pål de to siste kampene? Det har vært bra, fordi han, han har en veldig god dødballfot og er viktig for oss der. Spesielt også når Vegard Hedenstad er avstengt i denne kampen, som også har en god dødballfot. Så med såpass mange corner og frispark som vi fikk rundt, rundt 16 meter deres, så, så, så er han viktig. Han har gjort det godt, han har trent godt, og han har blitt frisk igjen. Altså, det var synd han måtte ut i, med, han hadde, jeg håper det er egentlig bare en kramp i leggen, ikke noe, noe langt bra. Litt dypere i dag så det ut som en forsvaring der hadde mye ball, kom mye imot. Fikk vi se på den litt andre type rolle enn hva vi vant med sånn i dag? Ja, det kan du godt si, for at det, på innsida av Pål så har vi Zakariasen, han går ofte dypt og tar tunge løp der. Og så har vi gjerne Reiten på utsida som også tar løp og kommer rundt han. Så det, det er viktig å få Pål André på ballen, sånn som vi spiller nå, så er han viktig der, for at han har som sagt en veldig god fot. Det ble jo lagt ut noen Instagram-bilder her i går. Har du fått med de reaksjonene som har kommet på deg? Ja, jeg har faktisk det. Ja. Hva kan du si om det? Nei, jeg vil si at det, det er hysterisk, at det, det er noe, noe som er satire og ironi på en artig plan liksom blir tolket på den måten der. Det er de to beste kameraterne som er i klubben. De kler seg ut som en hvit politimann og en mørkhuda straffange. Det kunne vært omvendt også. Det har sikkert vært enda artigere hvis det var omvendt. Men det er ikke noe annet enn en humor. Hvis folk syns at det er dårlig humor, så må de gjerne det, men vi må også passe. Hos oss har vi så stor takhøyde at vi kan se på det så humoristisk, og det er jo ingen, altså Rosenborg er jo en av de klubbene som på mange måter i lang tid har integrert folk både fra Afrika og andre steder, og fått tatt dem inn i klubben, og alle trivdes her, og Paco Nati trivdes veldig godt her. Så jeg tror ikke han har gått med på det hvis han følte noe annet enn at han var med på en humoristisk spøk. Men forstår du at det kommer en reaksjon, eller synes du ikke bare... Nei, men slutte med det der greiene nå, for at det er nok og nok. Vi har på oss bind med stopp rasisme, og alle vet at vi er mot det. Alle vet det, og vi oppfører oss deretter. Hvis folk har det, vil ha det artig, så må de få lov å ha det artig. Hvis en komiker eller et komikerpar har gjort det der, så har det blitt behandlet på en helt annen måte enn at det er to fotballspillere gjør det for å være morsom. Og Paco Nati blir ikke tvunget til å være fanget, altså. Bare slik du vet det. Takk. Ferdig. Et spørsmål. Åge Rosenborg best i forsvar. Det er jo nye tider. Når skal Rosenborg bli best i angrep igjen, og hvordan skal det skje? Nei, jeg synes jo at vi var best i angrep i andre omgang. Ellers har vi ikke sett samme kamp, altså. I første omgang er vi ikke vi best i angrep. Vi er bra i forsvar der, og vi var ikke bra der heller. Vi synes ikke vi var bra i det hele tatt i første omgang, ingen. Men i andre så var vi god både i forsvar og i angrep. Jeg tenker på at Rosenborg slår på inn 22 mål, da, som er klart minst i Eliteserien. Du har jo selv sagt at du må bygge et innhold bakgrunn. Det må jeg, altså. Men så langt så kan ikke sparke ballen i mål for dem, altså. Det er ikke kommet så langt enda, men vi skaper muligheter, spesielt de andre, så skaper vi store muligheter. Det, vi må bli skarpere der, og det, jeg tror at det tiden har forandret seg litt grann, altså, for at det, jeg kan huske selv når jeg var for 17 år siden, så var ikke folk fornøyde før vi gikk til pausen med 3-0, og jeg tror at den tiden kanskje får bli. Men vi vinner fotballkampen, det er det viktigste for meg, så langt. Så får vi jobbe med det, og det gjør vi hver dag. Og vi håper på at vi kan dyktigere oss og bli bedre hver dag også. Så det er jo, sånn, sånn er det. Greit, da sier vi takk til Åge. Enkelt spiller han.